Før jeg åpnet denne boka, ble livet mitt så grått. Før jeg kom på toppen, hadde livet ingen mening. Der besto livet mitt kun av drikking og trening. Vi kommer fra en familie hvor faren min er prest. Når jeg drar fram det bæret, kan man si at det blir fest. Når jeg står på snowboard, føler jeg meg vett. For det står jo i salmen, da sånn. Jeg leste Bibelen, og det føltes så bra. Det er blitt rutine, og jeg leser hver dag. På torsdag har vi god med rektor Helge Aas, og siden snowboard ikke en synger, blir vi satt i en bås. Når vi står på scenen er det ingen som smeller, så vi velger å rappe, er det innholdet som teller. Anne Marte her, du lærer oss å boka. Før jeg kom på toppen, følte jeg meg lukka. Og det er ikke vits å tvile når Anne Marte har talt. For hun er et bevis på levende lys og salt. Å være kristen er ikke kjipt, jeg lover det er fett. Bare slå opp i Bibelen, så ser du jeg har rett. Det er 1000 ganger bedre å lese enn å skrive, så jeg leser heller Bibelen enn å åpne seg i livet. Sorry, Helge. Jeg leste Bibelen, og det føltes så bra. Det har blitt rutine, og jeg leser hver dag. Jeg leste Bibelen, og det føltes så bra. Og når jeg leser det, ja, da blir jeg så glad. Jeg leste Bibelen, og det føltes så bra. Det har blitt rutine, og jeg leser hver dag. Ja, Lars Anette, dere leste Bibelen. Hva var bakgrunnen for at dere valgte denne sangen her? Fordi vi leker å lese Bibelen. Riktig svar. Hvordan følte dere at dere gikk på scenen i stad? Nei, det gikk som planlagt det. Bortsett fra Alex snublet litt da. Utenom det så var det en avtale. Hvorfor bør dere vinne i kveld? Hvorfor ikke? Vi er best. Dere får ha lykke til i kveld.